Vi ønsker velkommen vår kjære sambygning, Ingar Helge Gjelle. Vær så god, Ingar Helge. Hei, takk. Velkommen. Tusen takk. Ja, tusen hjertelig takk for introduksjonen. Jeg ble bedt for noen uker siden om å komme hit til denne fine næringslivsmessen her. For, jo, om at jeg kunne si noen ord om det å være skuespiller, altså... Dette er jo en slags messe for gryddere, for de som finner på ting. De som, ja, hva skal man si, entreprenører, de som bringer ting videre. Jeg har ofte lurt på hvorfor jeg ble skuespiller, fordi at man skulle tro at jeg var et menneske som var liksom full av selvtillit og pågangsmot og likte å stå foran publikum og snakke om livet sitt eller utlevere seg selv, men det er ofte det motsatte. Skuespillere er ofte veldig generte, rare mennesker som egentlig ikke ønsker å være skuespillere, men som liksom har på en måte blitt, det tror jeg, man kaller det, tvunget inn i det. Jeg var som barn, husker jeg, eller ung, veldig liten av vekst, husker jeg. Jeg ble kalt shorty. Jeg var den minste på skolen. Jeg var liksom, når jeg begynte på gymnasiet, så var jeg 151 cm høy. Så alle mobba meg for at jeg var så liten hele tiden, men det eneste jeg fikk ut av det var at jeg ble ganske sånn brei i kjeften, jeg ble ganske sånn tøff i munnen. Da. Jeg måtte jo ta igjen, jeg hadde ikke noe annet å ta igjen på enn å være litt her. Så jeg husker når jeg skulle begynne på Foss gymnas første dagen, så sto jeg utenfor skoleporten, jeg skulle åpne skoleporten, og så sto det en svær kar der, og så ned på meg med all verdens land og rika. Skal du begynne her, du småtten? Ja, for jeg tenker at jeg skal det, ja. Har du noe mot det, eller din lange påla, eller noe sånt til å si den. Og da var det jo juling med en gang og rett opp i dynkefontenen i en halvtime. Men så gikk jo de ryktene da på skolen om at jeg var så rapp i kjeften. Så etter en uke på Foss gymnas så ble jeg valgt som tillitsmann. Ingar Gimle, han minste med den store munnen, han skulle være vår tillitsmann. Og jeg husker jeg protesterte helt vilt, kjære Gud, nei dere kan ikke, jeg kan ikke dette her, dere må, nei, du er valgt som tillitsmann, du må være tillitsmann. Og jeg grua meg så fælt, vet du, og til første dag jeg skulle stå foran skolen, så jeg gjorde ikke det, jeg møtte ikke opp, jeg. Så jeg skulka skolen, jeg, i 3 måneder. Jeg lå nede ved Akerselva, bak Foss gymnas i, jeg tror det var 9 uker. Gikk ikke på skolen. Og det ble jo, etter hvert så ble det jo brev hjemme og sånn, og så nei, jeg var på skolen, men så kommer dette for en dag da, jeg måtte da, møte på skolen, jeg hadde gått til skolens psykolog da, liksom finne ut hva det var galt med denne rare gutten som ikke tørte å gå på skolen, og så måtte jeg forklare at det var fordi jeg ble valgt som tillitsmann, jeg måtte stå på en scene og snakke til andre mennesker. Det var det verste jeg visste, liksom. Ja vel, det skjønte hun da. Men, det som er pussig med det, å være tillitsmann eller å stå opp for andre mennesker og si noen ord, det er jo at det har vært en undersøkelse på det mange ganger, og det som når folk blir spurt om hva de syns er det verst tenkelige som kan skje dem i livet, så er det å stå her sånn som jeg gjør det i dag. På en måte stå opp for en folkemengde og si noen ord sånn uforberedt, og døden kommer på 7. plass. Det er mye reddere for å stå sånn som dette her enn å dø. Da kan du tenke deg hvor redd jeg var som 15-åring da jeg måtte opp på scenen og... Og jeg husker at jeg slet fælt med det, og jeg ble jo selvfølgelig tatt av som tillitsmann da, og hadde jo masse komplekser fordi at jeg var så liten, men så vokste jeg jo opp etter hvert, jeg ble 19 cm høyere på et år, men da fikk jeg masse kviser i stedet da, så jeg så ut som en sånn skikkelig sånn, jeg så ut som en kvise, hele meg var en eneste stor kvise. Og masse komplekser rundt det selvfølgelig, og jeg skamma meg for den man var, det gjør man jo ofte, man skammer seg for at man ser sånn og sånn ut, og jeg er sånn og sånn. Men jeg husker jeg kom i militæret, så tenkte jeg, nå har du sjansen, Ingar, nå er det 1 år, nå kan du trene deg, nå kan du snakke med mennesker, og liksom bli voksen, og gå ut til det med AG3, og du kan bygge skyttegraver, du kan holde på. Men jeg synes jo det var, jeg ble jo livredd, ikke sant, men jeg fikk den der AG3-en i hånda, så begynte jeg selv på, jeg skulle kaste granat, jeg kastet den bak meg i stedet foran, og det var helt ubrukelig. Men det eneste jeg klarte i militæret, det var å feie den der eksersisplassen, eller gårdsplassen, der var jeg god. Jeg sto og feide der, jeg gjemte meg der, og da jeg fikk feie der, da følte jeg meg hjemme. Jeg tenkte, hva er det med meg? Ikke vil du være fremme blant folk, du vil være bak, du vil helst feie plassen bak der ingen er, der du kan være helt alene. Men så var det et eller annet som ikke stemte, for jeg husker da jeg var liten gutt på Torshov, jeg er fra Torshov i Oslo, og jeg var 7 år gammel, og så
Ladder mitt altså gjorde Oslo kommune en veldig dum ting. De la et vindmonopol til Torshov. Der bodde det altså 4000 arbeidere nede på langs byraløpet der. Og de drakk ganske hardt fra før, når de da fikk et vindmonopol i tillegg, så var hele Torshov, de var fulle da i 10 år. Og jeg husker som liten gutt at det var det eneste jeg lærte meg. Det var liksom å studere disse menneskene som alltid sto foran polet der. Det eneste jeg lærte som barn, sånn ordentlig, sånn, og det var å etterligne folk, det var at jeg lærte å spille full. Jeg husker at alle var så hyggelige mot meg, jeg skulle gå på skolen. Hei, hei, Ingar, ha det godt. Ha en fin dag på skolen. Og når jeg kom noen timer etterpå, så var de menneskene helt ute av stand til å se hvem jeg var. Så var jeg så fascinert på den gangen de hadde. De sto alltid og holdt seg litt sånn lyktestolpe, og så så de opp på vindmonopolet, og der sto de gjerne i 2 timer og samlet mot. De skulle liksom gå opp, og så plutselig så lukk. Gikk de opp, og de kom jo aldri inn. Vi hadde jo politivakt der på vindmonopolet, så de kom jo aldri med en 10 meter før de måtte gå. Men det husker jeg når jeg kom i militæret. For da møtte jeg en sånn entertainer-type, en sånn gladgutt som var sånn som pratet til alle, sjarmerte alle, holdt de morsomste festene, fortalte vitser som alle lo av. Jeg husker jeg beundret han så stort. Og så sier jeg til han en dag, hva skal du bli når du ferdig med militæret? Jo, jeg skal bli skuespiller, jeg skal bli entertainer, sa han. Da husker jeg at jeg svarte følgende. Ja, det tror jammen at jeg skal bli også. For å tilfredsstille han, jeg var jo sånn som tilfredsstilte alle, husker jeg. Jeg tenkte, hva i all verdens land og rike har jeg sagt nå? Så jeg snudde meg da for å se hvor den stemmen kom fra. Det kunne ikke være min stemme, tenkte jeg, men det hørtes ut som min. Så jeg hadde sagt, for jeg tenker tilbake på den gangen jeg var liten gutt og gikk på Torshov og sjanglet rundt her og prøvde etterligne den. Men jeg så på helgenen på TV, jeg elsket å se på TV. Jeg var så redd som barn, husker jeg, at jeg tørte ikke være ute blant de svære gutta, så jeg satt alltid hjemme og så på TV og så på Helgen og James Bond og alle disse detektivseriene, Derek og alt det der, og levde meg inn i alle disse menneskene. Og det, plutselig så kom den stemmen inn i meg nå som 20-åring, at jeg tenkte at, ja, jeg vil også bli skuespiller, jeg vil også bli entertainer. Ja, men så flott da, sa han, da kan vi jo dra sammen til våren og søke teaterskolen da. Da var det en ny måltid, da var det 5 måneder å skulke igjen da. Jeg gjemte meg jo 5 måneder. Fikk jo ikke tak i meg han da. Men så fikk han tak i meg, altså året etter, altså dro han opp der, altså skal jeg søke teaterskolen. Jeg husker jeg kom inn i et sånt lokale, svært lokale, jeg satt en jury foran meg med litt sånne kjente skuespillere, så når jeg kom inn der, jeg husker jo ingenting av det. Jeg hadde fått en monolog, Hamlet, å være eller ikke være. Skjønte jo ikke noe av det. Så jeg sto der, å være eller ikke, og sånn, nei, stopp, stopp, stopp. Ingar, dette her høres jo helt, har ikke noe annet du kan komme med da, noe som noe fra deg selv. Så tenkte jeg, jo, jeg kan ta fyllegangen min. Jeg kan spille full mann, sa jeg. Ja, ja, får vi se da. Og jeg holdt på å lave en sketsj da, om det var en mann som kom inn og var edre og skulle ha øl, og ble fullere og fullere, og gikk ut til slutt. Da, det synes jeg var topp. For det kom fra meg selv, det var ikke Hamlet, det var ikke noe spill, det var noe jeg liksom hadde i meg. Og det er vel det som handler om det vi har her i dag også, det at vi har lyst til å bli... Jeg har lyst på forandring i livet, altså jeg holder på nå med en forestilling som heter Hei, jeg trenger litt hjelp her, jeg. Det har vært min store mannomsprøve å lage en egen forestilling om mitt eget liv. I kveld skal jeg spille i Lillestrøm, og jeg er alltid like nervøs før jeg skal spille den, for der står jeg bare som meg selv da, og forteller om mitt eget liv, og det var på en måte min mannomsprøve. Fordi at som skuespiller så er du ansatt på et teater, så gjemmer du deg på en måte bak roller, du har sammen et svært ensemble, du har et svært hus. Akkurat som gründerne her, de går ut og gjør noe eget. Liksom. Mange av oss har vært kanskje ansatte i andre bedrifter før, men vi vil gjerne ha en utvikling, vi vil gjerne være fri. Vi har en veldig sånn frihetslengsel i menneskene. Så for meg var dette stort å kunne som 57-åring tørre endelig, som mange andre gjør når jeg er 25, å spille mitt eget stykke. Men det heter «Hei, jeg trenger litt hjelp her, jeg». Så det er med at vi trenger jo hjelp i livet. For min del har det vært sånn at jeg alltid har... følt at jeg ikke strekker til, og det er det vi mange mennesker gjør. Vi føler at vi ikke strekker til som mennesker. Vi er ikke pene nok, vi har masse kviser, vi er for små, vi er for feite, vi er ikke dugelige, men det stemmer ikke, for når jeg spiller den forestillingen, så er nettopp de tingene, så alle nederlagene jeg har hatt i livet, som gjør den forestillingen levende og morsom. Det er fordi at folk kjenner seg igjen. Det gjenkjenner de. Vi kjenner igjen å gå på trynet, vi kjenner igjen å ha kjærlighetssorg, vi kjenner igjen å miste en mor eller far. Vi kjenner igjen alle disse tingene som gjør at vi blir mennesker, ikke sant? Og derfor så var det min mannomsprøve, det var å sette opp et stykke. For jeg hadde
blitt spurt i 7 år. For jeg forteller så mye rare historier om mitt liv, alle de feilene jeg har gjort i livet og sånn. Så var det en fyr som sa til meg en gang, Ingar, kan du ikke ta med alle disse rare historiene nå på scenen da? Lave en forestilling av dem så de kan få ta del i det. Nei, sa jeg, det tør jeg i hvert fall ikke. Men 7 år senere så tørte jeg, så i fjor så tørte jeg det. Stå på scenen og foran et publikum og fortelle om mitt eget liv. Litt sånn som jeg gjør nå. Jeg var jo veldig nervøs borte i stasjonsveien i dag før jeg skulle hit også. Det å stå foran mennesker og fortelle noe, det er vanskelig, men det er samtidig så deilig å gjøre det, for vi er jo egentlig i samme båt alle sammen. Alle er vi lengter etter det gode liv, alle lengter etter å være fri, alle lengter etter en kjæreste, alle lengter etter ja, få penger på kontoen, få nydelige barn som dere her foran. Dette lengter vi alle menneskene etter, og vi har de samme lengstene og behovene alle sammen. Derfor er det så fantastisk at vi kan gjøre en ting som dette her i en liten kommune, lave et sånt fint sted med 50 stender hvor det er nyskapende mennesker. Jeg synes vi skal gi dem en skikkelig applaus for Erik Kaffe og Espen og Lisa har lagt oss her. Jeg tenker på det med sceneskrekk. Jeg husker så godt når jeg var på en Oslo Nye Teater, så møtte jeg Aud Schønemann, Wenche Foss, alle disse store skuespillerne som jeg skulle få spille sammen med. Så trodde jeg ikke at de hadde det på samme måte som meg, at det var bare jeg som var redd for å gå inn på scenen, for jeg hadde alltid 180 puls og satt på do hele tiden før jeg skulle gå inn. Helt livredd, men så viste det at det var akkurat det samme for en. Aud Schønemann, hun måtte vi dytte inn på scenen. Hun nekta å gå inn, så vi måtte stå 2-3 mann, og hennes stikord kom, så er du klar, Aud? Nei, jeg er ikke klar, jeg er ikke klar. Nå skal du inn, ja. Så datta inn på scenen, og så var jeg helt i sitt fulles. Leif Juster, han hadde den eneste mannen i norsk teater som hadde fått lov å ha en sånn svær bøtte med sand og vann foran scenen. Han røyka 80 teddy hver dag. Så akkurat det stikord gjort, da tok liksom den 50. røyken. Nei, det var lite. Han måtte ha røyke hele tiden. Harald Heidesteen måtte vi holde liksom sånn i, noen ganger i beltespennet, for han tør ikke å være der inne. Så alle har vi den der redselen for å ta et nytt steg. Og derfor er det så fint med en sånn gründertank at vi alle må ta et steg videre. Hvis vi skal komme noe videre, så må vi tørre å gå bort til den jenta. Vi må tørre å søke på den jobben. Vi må tørre å lave en stand. Vi må tørre å ja, innrømme våre feil. Vi må tørre alle disse tingene. Og jeg er liksom litt sånn stolt at jeg tørte å flytte helt ut hit i Bjørkelangen, blant annet. Jeg er jo en ekte Torså-gutt og har bodd på Torså og Sandtangshaugen i hele mitt liv, og så plutselig så fikk jeg adresse til Bjørkelangen, og alle kompisene skjønner jo ingenting i all verdens land og rike gjør det der ute, men der er det så fint, sier jeg. Jeg har aldri bodd i et eget hus, for det er et lite hus og en hage. Jeg har det helt topp. Og det vil jeg si, det er veldig hyggelig å bo her, det er veldig mye hyggelige mennesker her, det er, jeg har blitt tatt godt imot, og dette var en liten manndomsprøve for meg, dette her, å kunne stå her hos dere i dag og snakke litt. Er det noe mer jeg kan fortelle om det å være skuespiller, da? Er det noe dere lurer på? Har dere hatt lyst til å bli skuespiller noen selv her, kanskje? Er det noen som har drømt om det? Det er et vilt yrke. Det er bare 1100 skuespillere i hele Norge. 30.000 som er ansatt i skattevesenet, tenker dere? Så det er en liten, rar gruppe, da. Det er veldig rare mennesker som velger et sånt yrke, så jeg må innrømme at jeg er litt rar, da. Jeg tenker at du tør å gjøre noe sånt. Jeg er veldig stolt over at jeg tørte å gjøre det, da. Det var jo litt annet i den der etterligningstrangen jeg hadde som barn. At jeg var så usikker selv at jeg måtte etterligne alle andre, og gjennom å spille alle andre mennesker, så på en måte så blir jeg bedre kjent med meg selv, da. Så den måten jeg har gjort, det er en slags sånn terapi for meg, det da, å være skuespiller. Så gjennom å spille alle disse rare rollene, Hotel Cæsar blant annet, Arne Markus, når jeg har blitt skjelt ut over 20 år for den rollen. Nå ringte de meg forleden da, for 2 dager siden, og skal ha tilbake Arne Markus i noen drømmer til Ninni. For nå skal Ninni tilbake i en ny skuespillers, så vi spurte, kunne du tenke deg å spille Arne Markus i 2 dager? Ja, sa jeg, det kan jeg godt. Og nå skal jeg i gang med en ny svær tv-serie som heter Mammon. Den gikk i fjor, Mammon 1, nå er det Mammon 2 i år da. Og jeg skal spille da, tro det eller ei, finansminister. Og gjett om jeg skal møte mandag morgen klokka 8.00. Jo, Siv Jensen i Finansdepartementet. Da skal jeg få være sammen med henne en hel dag. Så hvis dere har noen oppfordringer jeg skal si til henne, så har dere muligheten her nå. Jeg skal møte henne. Jeg skal få være med i 3 møter sammen med Siv Jensen. Er det noe jeg skal si? Få Bygde-Norge opp og gå. Få noen penger inn til Aurskog-Høland. Hva sa du? Bru over Glomma. Den kommer klokka 8.01 i morgen. Og så kan han, du hei, mitt mann er en gang Emilie Siv Jensen. Nå har jeg snakket om bru over Glomma her, altså. Det må skje fort. Så må det bli jernbane til Bjørkelangen, hører du? Du skal ha sånn litt sånn. Takk for meg. Det var hyggelig å se dere. Det var så mange som besøkte